Litt sånn Det er bare kanskje. 3 timer forskjell, da. Skal vi ha skådespill eller skådesikker? Hvorfor tar det sånn tid for meg, Jenna? Drenken og fylle, da. Det går bra uten jeg, egentlig. Du har ikke invitert meg, da. Eller, du har det. Hva er du online? Jeg trodde ikke du var online, da. Jeg inviterte, ja. Jeg inviterte deg nå. Jeg bryr meg ikke. Skal vi ha Don Phil eller Phil? Hva betyr det? Nei, om vi vil ha en tredje, fjerde person. Ja, vi kan ha med Phil, så kan vi drepe den. Det er ikke T-Fi på å spille. Men du kan drepe den med impulsen hit, da. Jeg liker det. Jeg liker ikke å ha en fyr, fordi han stjerer alt til ut når jeg dreier folk. Da må man bare gå vekk fra den, da. Ellers så ødelegger han trærne, sånn som det er. Ja. Han er en fyr, ni og ikke alt, da. Men vi kan bare leave him behind. Jeg liker han, da. Han, ja, men han er sånn... Han har to big chill, jeg kan sikre på at han har en minus. Og det er jo sånn helt jævlig for å spille her da, at du ikke teamfire. Teamfire er det som en eller annen det å ha på sånn spill. For ellers så kan man bare skyte inn i hverandre og skyte gjennom folk, sånn. Det er jo drittsitt. Du skyter ikke gjennom her da. Det er stopp faktisk skuddet. Ja. Ok. Jeg har gjort det sånn at jeg har fri prøven på... torsdager og fredager, så vil si det at jeg kan joine noe i morgen kveld, hvis du skal gjøre noe. Er det torsdag i morgen? Det er onsdag i morgen, er det ikke? Jo, men... Ja, du er fri på kveldene uansett. Nei, ikke fri på kveldene uansett. Deadly clouds are closing in. Åh, spiller jeg her. Jeg er leggy! Hvorfor er det leggy? Du har på for høy innstillinger. Jeg vil ikke ha på dårlig innstillinger. Da kommer det til å se som en comic book. Ja, det er jo nøy. Jeg fant ut å engage folk som jeg egentlig har noe forberedt til du blir engage. Yes. Hvor skal du lande? Skal jeg forberede mime? Du kan lande deg, det er bra. Ok, vi kan ta lykke. Lucky landing. Det er ganske lucky. Be the lucky smile. Ja, jeg er ikke sikker om du gjør det, altså. Hæ? Jeg er ikke sikker om du hoppet tidlig, altså. Jeg vet ikke. Jeg tror ikke du gjør det. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Oh shit, heller, guys. At jeg ikke får pause. Fuck! Ok, det kan være et djup play start. Aaaaah, det er irriterende. Hva skjer? Jeg gjorde det. Jeg skulle prøve å komme over elva, men så kom jeg rett over. Så jeg er skikkelig høyt opp. Det er 1, 2 andre folk her. Jeg må bare lande på samme bygning som bare... Her er forresten. De lander sammen. Oi. Her er jo min lag, da. Oppi deg? Oppi der, hvor? Oppi feltet, fra fellet, liksom. Jeg visste ikke at du var lute, eller? Det er ikke så veldig bra lute, jeg. Han fikk den nedjær. Hvor er han? Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke hvor nedjær han, altså. Hvor er han? Jeg er rett til den der. Jeg er plass. Hvorfor kan du prøve resten da? Hæ? Eller ikke... Så jeg må... Ok. Det gir mening at jeg må gå lenger. Det er nok av den trea borte. Jeg vet at de tok trea i midten. Men jeg trenger siste vei. Det er æfla her. Du, dere legger ned kraft, ass. Det legger sykt nå. De sliker litt med serverene fra. Er det serverlegg? Ja. Jeg har et ekstra minus, hvis man ser. Jeg ønsker å kunne se forskjellen på serverlegs og vitallegs. Ja, nei, det her er serverlegs. De... Så mye klart. Hør for deg. Jeg er pretty certain at det ser ut, jeg. Ekstra minus. Er den fortsatt, jeg? Det er noen i nærheten.
hører dem. Nei, men dropp en slur på en blodpump her. Jeg går for oss om du vet eller ikke. Ser ut som han slukker. Har du ikke noe mer tatt? Har du ikke noe mer tatt for tørresten da? Vi bør stikke. Åh, her er leggen. Rett over. Oi, da er leggen her! Jeg drepte den? Hæ? Hva er det for ikke skjedd der? Jeg drepte den mens jeg legget. Jeg slo den med en jævla hammer mens jeg legget. Hei. Hæ? Hva skjedde da? Øy, nei. Jeg refte en minis. Jeg kastet frem en bandasje borte her en plass. Det er grunn pumpshotken vi må gå først. Jeg har faktisk ikke satt... Hva er... Jeg har en sånn der... Jeg har en sånn ball som ligner på sånne ting. Jeg har en sånn ball som ligner på det som man er under vann som sprenges. Ikke en diskokule? Jo. Jo, ok. Det er en buggybomb. Du, hvis du hitter den med dem, så står de og danser. Hæ? Ja. Det er basically en stun grenade. Okay. Med ganske god lang duration. Man kan se alt som skjer med dem mens de blir der stunna. Men den kan det også bevege seg, men ikke skit. Ja, den kan bevege seg, men ikke skit. Her kommer han. Jeg har ingen tvivl. Det er en del i fatals, tror jeg. Er det sånn at du egentlig har lyst på den, Prøven? Oliver, det er to epler her. Hva er det sånn at det er lovet? Også... Det er to miniskjold til deg også, hvis du skal. Er det, ok, er det, kan vi rejoine games og så få bedre server, eller er det bare noe som er helt greit nå? Du kan sannsynligvis gjøre det. Ta minien og droppe bak meg. Jeg har fem på takk. Skal jeg jo? Jeg har jo våpen. Det er en miniskilt. Åh, jeg har skilt. Hvordan skal jeg droppe? Jeg droppet dem til deg. Jeg vet ikke om jeg må droppe noe. Du skal bruke dem. Bare... Noen som har RPG-skrupp. Vi bruker begge to, da. Ja, bare bruk dem. Det er derfor jeg droppet om. Jeg har to til Pravi nå, hvis den skal. Jeg har sånne ting nå, som jeg vet ikke helt vet hva jeg er, som ligner på... Jeg vet ikke hva den ligner på en gang. Det ligner på en... Det har en sånn blå lys på seg, som er sånn ting. Blå lys? Hvis jeg tar det og holder den, så kan jeg kaste den. Og er det en remote grenade? Kan du droppe den ned? Ja, jeg skal gjøre det. Remote grenade. Jeg prøver den. Har dere noe mat? Har du noe i høyre hånda din når du holder inn også? Ja. Ja, for du har en ting i venstre og en ting i høyre. Og den høyre ser ut som remote, på en måte. Det ser ut som remote, er det du sikker? Oi, jeg vil slette meg. Oi, da må du nærme. Nei, da må du nærme. Å, helvete. Det er en rett siden av meg. Hittet jeg noen litt, i hvert fall. Hittet jeg noen som er. Han er shotgun, helvete. Jeg skal prøve å prøve. En sånn spørsmål, to skits spørsmål. Det er en baktokker også, en baktokker. Wow, han lander på hodet mitt. Hvordan jeg lever livet. Ah, fuck. Det er... Ah, det var teit. Han hoppet på hodet mitt inn i det der close range shotgun fighten. Den ble ganske sur på meg når jeg nok ennå. Det var sånn 3 sekunder bare pushet med meg. Jeg bare sånn plutselig var folk bak og så foran oss der, og da var det bare litt sånn meme. Og så død du, og så hadde jeg litt å gå mot deg, og så bare død jeg inn til det. Jeg har ikke lært meg ordentlig hvordan jeg lager sånne vegger rundt over hele meg og sånn alt, tror jeg. Så jeg bare går rundt og bare styr til det. Du bør lære deg å binde den veggen som er rett opp til et eller annet, og den som skråer blandet. Fordi den rett opp er... De fleste har det som første reaksjon sin når du blir skutt på. Før du på en måte finner hvor den er, og bare bygger en sirkel rundt deg. Rett opp? Hva betyr rett opp? Den flate veggen. Det heter bare wall, tror jeg. Ja, jeg har binden, men jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det kjapt. Bare spinne, og så skal jeg spinne. Ja, men da går den inn i bakken, liksom.
Du kan bare holde inn shift-knappen. Du kan holde den inn? Ja, du kan holde den inn. Turbo-bygging. Det går raskere enn å trykke. Det er 0,03 delay eller noe sånt mellom hver platte du kan bygge. Jeg sto jo her på å trykke på en i en vegg og vente på at det skulle komme. Nei, for det er sånn 0,10 sekund delay eller noe sånt mellom hver gang du kan trykke. Hvis du spammer for fort, så blir det ikke noe vegg av deg. Ja, ok. 0,15? Ok. Vil du gå på risky reels? Kan du ikke? Oi, oi! Ok, da hopper vi bare. La oss dra til... Ok, det er ingen som lander her. Vi går retail, da. Nei, vi går siden av retail. Vi har en sykt dårlig retail. Ok, da vi kan gå retail. Det er ufeit å sette. Det er en dårlig retail-landing, da. Det går bra. Vi kunne se et hus, og så skåder vi opp. Det er i hvert fall en skåder. Er vi Black Roof eller vanlig? Nei, jeg rekker ikke Black Roof. Jeg går til... Oi, det er to timer her. Kan vi lande sammen? Jeg går til taket her. Ok, det kommer til en person. Ok, det er en team her med. Fant ikke bra. Au, slå den. Jeg hjelper Kravin, jeg er på livet. Nei, den tørst da, den er slem. Kravin, det var en dårlig idé. Jeg skylder på deg. Nei, jeg skylder på Oliver som kommer bort til folk. Vi måtte ikke gå dit da. Vi kunne gått til en fin plass. Med fine utsikter. Jeg skjønner ikke, det er en sånn bygg med Kravin, sånn hele tiden, sånn annen farge på ansiktet. Hvorfor er det en random kuss, sånn random person? Nei, det skjer noe. Hvorfor må jeg kollekte challenge med deg? Det er jo så teit. Gå og spise en bolle. Hvorfor kan ikke det skje automatisk? Vet ikke. Jeg tror det skjer automatisk på dem som er i battle pass da. Ja, men... kreft så. Jeg må få trap kill. Det kommer aldri til å skje. Bare legge ut traps overalt. Believe me. Jeg har ikke den trapped. Jeg føler at folk jeg dreper alt driten med traps. Så når jeg dreper noe så finner jeg sånn 60... Jeg skal lage en sirkulær oppoverbakke. Ok. Let's roll. Kan vi finne en person til så vi blir farmers called? Jeg føler vi har disadvantage hele tiden fordi at alle sammen går 100% sammen. Det er en prøve. Fatal? Sure. Vi kan være enda lengre dit, altså vi kommer til å se liksom. Men vi er fatal. Det ser ut som en lite bygning på denne plassen her. Det er mest at det er en sykt oversiktlig plass. Sånn at du dør ikke på sånne sykt teite måter som du kan gjøre mange ganger andre plasser. Ok. Godt nok da at du får bare falling. Hvordan? Ok. Hvilken hus skal vi til? Bare ta et hus hver. Det er godt spredt mellom, men det er mest at... Du dør ikke på sånn sykt dumme matta som du kan gjøre mange ganger, for at da... Helt litt. Det er ingenting her. Åh, oh god, det er flere teams her. Jeg så ingen som landet, men jeg får ikke si noe. Er det bra range på shotgun? Hva? Shotgun.
Det kommer an på hva slags shotgun du har. Jeg har en med 8 skudd. Ikke særlig bra range. Ok. Nei. Det er bedre loot bakover, bort fra sånn egentlig. Samme. Har du Rocket League ammo? Rocket League ammo. Har du den, Frank? Rocket. Ja. No Rocket League ammo. To stil. Jeg kan droppe. Du har to Rocket League ammo? Ja. Yeah. Det er litt veldig mye Rocket League ammo. For en person. Litt, sånn og sånn Frey. Ja. Trapp, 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 trapp. Ja. Er det noe på å åpne? Det er ut fra høyre. Pass på at det blir snart fra høyre. Jeg må slutte opp musikk. Oi, det var en kiste. Jeg bare vet hvor kistene er, men jeg har ikke noe i det. Det er kista der, for jeg hører dem ikke. Åh, hva fant launchpad? Bare la den feil. Spillet her funker ikke, eller for meg, for jeg liker gå, like gå vekk, folk. Og så fighta. Men det er ikke så veldig funksjonelt nå. Hva er det? Spillet her... Ja, for da jeg liker å gå vekk fra teammates mine. Mm. For å lute. Det funker ikke så bra med PUBG heller. Jo, det går an til å gjemme seg med bra. Ok, det kommer. Kan du stekke minis? Hva er blå for da? Jeg har ikke minis. Jeg kan få en mini her ned. Ja, for jeg dropper en mini her. Hva er blå for da? Det er bedre enn grønn. Det er bedre enn grønn, ok. Da er det den lille. Okay. Hvor droppet du den? Jeg markerer rett inn til... Her sånn. Jeg ser ikke, da var jeg der, ja. Jeg droppet så røkket på den. Ja, takk. Den går blå... Nei, grå. Mhm. Grønn. Mhm. Så blå, så er det lille, og så er det purple. Nei, gul er bedre enn purple. Ja, det er basically det samme som det på... hva heter det spillet aldri har spilt før? Har du sett den? Nei. Har du den? Nei, det var Mathias spilt det. Det var masse hype om det, og så var det ikke noe bra spill. Destiny? Ja! Det er så bra at jeg bare kan si det, og så skjønner folk hva jeg snakker om. Jeg har aldri spilt det, så jeg vet ikke hva du snakker om fargene. Jeg bare vet at det er en halve spill som ikke var kult. Så det hjelper meg egentlig ingenting da. Har du lyst til en purple display? Ja, kanskje. Jeg sitter ut med armen min. Oi, hun er godt sånn. Jeg har craftet meg som en liten crafter også. Hvor masse wood har dere? Hvor masse wood er liksom vanlig å ha? Jeg er 250, men jeg burde hatt veldig mye mer. Ok, jeg har snart 500. Skal jeg ta 500? Nei, er det skit på meg? Ja, det er min... Skit på meg? Nei, jeg er skit på deg. Kan man se skit på meg? Jeg har vært... Jo, det er noen bak meg, Jonsson. Bak meg, liksom? Mellom meg, det. Jeg gitt henne en gang. Jonathan, han gikk bare mellom oss. Ja, han var ikke det hele, han kom ned fra fjellet. Hvor er herretøen? Han er død. Åja. Han er bak meg. Jeg må hile. Er han bak deg? Hvem er bak deg? Et våpen med silencer, hvor mye silencing er silenceren? Det beste med egentlig at den fjerner bullet trailen. Det kommer noen på venstre siden her. Du slemper den, du skjævlig ikke den med meg. Det er en fyr her, det er en fyr her. Hjelp meg. Hei. Jeg tok det. Nice. Vi må gå til sånn forresten. Hun var ikke, jeg var ikke oppsatert for at jeg skulle være bak henne. Jeg er ganske dårlig tid.
Jeg tror vi møtte på den dårligste teamen nå. Er det bare 30 sikker igjen? De... Har du noen bumpers? Det er en launchpad. Er det noe våpen som går kjappere enn andre, eller er det ingen forskjell? Det er alt unntatt sniperene er hitscan. Sånn at så rocket launcher og sånne ting ikke hitscan. Så dem to angår sjakter. På en måte. Sniper, rocket launcher og grenade launcher og sånne ting. Mm. Har ingen våpen som faktisk er... Du har rett foran oss, rett foran oss. Sier du nord? Nei, er litt usikker. Oi! Jeg må bygge pistol, altså. Jeg flyr bare, her. Det har vært noe for Jesper enda, sier Jonathan. Takk da. Han prøver å trusse nå, rett der. 6, 4, 3, rusmer! Fy faen, hva gjør det? Jeg kom bort i tab. Hvis det ikke var en fyr på siden av sånn. Det var så sykt å være det av meg. Jeg så plutselig ingenting, det er sånn. Ny strat. Vi begynner å være sammen. Vi var faktisk litt sammen der. Ja, jeg vet ikke. Det er dere to var sammen, ja. Det er ikke definisjon på vi, altså. Det var nesten sammen. To tredjedel. Ja, men du merker sykt stor forskjell på om folk er gode eller ikke, for de som er gode pusher faktisk sammen. Vi hadde liksom faktisk med det første teamet at de... Jeg skjønner ikke hva de holdt på med. Vel, det second teamet da vi møtte på deg, så var det en fyr på siden av meg som begynte å skyte meg. Ja, de var rart spredt, altså. Det var sånn... Jeg tror kanskje det var samme skåden. Tror jeg? Det var tre stykker? Ja. Ja, vi møtte tre, og du møtte en. Ja, det var samme skåden som var på lag der, ja. Jeg tror det var samme skaden som vi møtte på første starten, for det var jo drept. Nei. Nei, det tror jeg ikke. Det er litt umulig. Det tror jeg vi ikke... Han insta død han siste, tror jeg. Skal vi bytte til CS? Nei, vi kan da. Jeg har lyst til å bytte over til Hola, for at jeg glemte å komme med. Hva skal vi gjøre? Skal vi droppe tiltet, og så fight it litt? Hvorfor trenger vi også tiltet? Åh, jeg ble skutt fra siden. Jeg spiller med Prime, så jeg må tiltet. Vi må spille med hvem? Vi skal spille med Prime, så jeg ser tiltet. Ok. Hvor går vi? Jeg skjønner ikke. Tiltet? Åh, fuck! Jeg følte ikke med, sorry. Jeg ble pushet. Det er bra. Ok, det er like høy. Pram vil tilte, og Jonas følger ikke med. Jeg lander i retail. Det er en referanse her. Jeg er død, ass. Åh, det er flere folk, ja. How are you, brother? Hva er det for deg? Hva er det? Hva er det navn? Hei. Det er lang tid å bytte spillere. Busken, du. Jeg fyrer opp her. Åh, helvete, jeg kommer bort i kartet og alle ting. Det var en misklikk. Hvordan kommer jeg bort i kartet? Ja, ja. Jeg trykker bare på space, og så bare... Hello, space-knapp. I will click over there. Hva
I'm free fall. Og gå inn i hjulet. Det er litt fint. Jeg hoppet jo midt inn i de tre folkene. Nei, nei, nei. Jeg fikk et kill da. No. Vent litt. Jeg kan bli med 20, hvor det er du først. Bli. Du kan spille CS med Elin da. Vi går på frekvensen.